Forhandlingene har vært krevende, og jeg opplever at Høyre har fått betydelig gjennomslag for våre utgangsposisjoner, og jeg vil også gi honnør til Arbeiderpartiet for tonen og profesjonaliteten som forhandlingene har vært preget av. Høyre ville ikke gått med på de endringene som vi nå har til behandling i ekomloven-direktivet uten betydelige innstramninger, og at personvernet hadde blitt styrket på en rekke andre samfunnsområder, men også dette. Og vi er glad for at vi nå får på plass en ny lovgivning som både ivaretar personvernet for den enkeltes rett til privatliv på en forsvarlig måte, og at politiet gis en forsvarlig ramme for tilgang til nødvendige etterforskningsverktøy. Det er et grunnleggende prinsipp som jeg har lyst til å nevne, fordi partene er enige om at enhver har rett til innsyn i hvem som får tilgang til opplysninger om en selv. Plikten til logging og retten til innsyn i egen logg skal være altså det bærende prinsipp for alle større offentlige og private registre. Og i det som har vært nevnt i den avtalte stortingsmeldingen om personvern, så skal det også drøftes hvilke avgrensninger som skal gjøres i forhold til loggeplikt, innsynsrett, omfanget av innsynet i nettopp det jeg nå har omtalt. En visitt helt til slutt, når jeg hører på representanten Hoksruds glede over å kunne lese Høyres prinsipprogram, så anbefaler jeg også at det er god lesning, som flere bør lese både oftere og med stor innlevelse. Det er mye godt å hente der. Og jeg ser også at Fremskrittspartiet nå er mer opptatt av DNA enn DLD. Og i det som er omtalt fra Fremskrittspartiet, og med betegnelser politistat i forhold til det som avtalepartnerne har lagt på bordet, så må nok jeg si at resultatet av det Fremskrittspartiet foreslår i forhold til mer overvåkning, i forhold til romavlytting og telefonkontroll, nok er av de virkemidlene som med større grad av sannsynligvis vil få den betegnelsen som nettopp representanten Hoksrud har omtalt flertallsinnstillingen for. Og det vil, siden jeg også satt i metodekontrollutvalget, så var det en av de tingene som også utvalget veldig tydelig gjorde klart, nemlig at den type, det er overvåkning fordi den er her og nå-overvåkning, og er i betydelig grad mer personinngripende enn det som er registrering i forhold til historiske data som omtales av endringene i ekomloven. Takk.